Jeg heter Hans Christian Tungsvik. Jeg 29 år og profesjonell triatlet. Jeg vier livet mitt til å prøve å bli så god jeg klarer å bli i langdistanse triatlon. Triatlon, eller langdistanse triatlon, Ironman som jeg satser på, er 3,8 km svømming, 180 km sykling og et maraton løping til slutt. Triatlon for meg, det er virkelig gleden av å være ute. Med de treningsmengdene og de lengdene på det jeg skal gjøre, så er jo utstyret ekstremt viktig i alle de tre disiplinene. På løpefronten så er det Hoka jeg bruker som løpesko. Har gjort det siste året og har vært vanvittig fornøyd med det. Bytta fordi jeg ble skadet, fikk et tretthetsbrudd og også påvist osteoporose for et år siden. Og da var jeg avhengig av gode sko, skånsomme sko, som gjorde at jeg kunne trene mye, samtidig minimere risikoen for skader. Og det har virkelig Hoka hjulpet meg med. Etter at jeg begynte å bruke Hoka-sko, så har jeg kunnet trene løpstrening tilnærmet normalt, akkurat som jeg vil, på tross av den lave bentettheten. Og det er jeg ganske sikker på at er mye takket være Hoka-skoene, den gode dempingen, skånsomheten, men samtidig sko som man virkelig kan løpe fort med i konkurransesetting. I Hoka så får du sko som minimerer risikoen for at du skader deg. De ser bra ut, er ekstremt komfortable å løpe i, og i tillegg er raske sko gode som er helt på høyden konkurransemessig med de andre.